God kveld i mørket, folkens. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å lage en video i dag. For jeg hadde ikke noe tema å prate på. Men så kom det noen snørunger og begynte å prate med meg. Og da fikk jeg komme på at jeg skal prate om mitt forhold til unger. For jeg kan egentlig ikke fordra unger. Jeg har alltid hatt et veldig anstrengt forhold til unger. Enten de er en 2-3 år andre, eller de er... Selv om jeg er 7-8-10-12 år, så har jeg veldig problemer med å takle unger. Slik jeg har vært helt til jeg var en nævastor selv. Da jeg var liten, siden jeg var en 4-5 år selv, så kunne ikke jeg fordra dem som kanskje var 1, 2 eller 3 år. Så jeg har støttet problem med unger. Det er en sånn greie jeg har hatt med meg hele livet, siden jeg var en unge selv. Selvsagt takler unger på min egen alder, men unger som er yngre enn meg, de takler jeg dårlig. Sist jeg møtte på et unge jeg møtte på nå, så spørte de om jeg heter Thomas. For jeg har en refleksvest på meg som står Thomas på ryggen på. Da svarte jeg pent på det. Ja, det er meg. Godt gjettet seg at om det. Og nå i dag så spørte han jagge meg en gang til med jeg som er Thomas. Ja, men det spørte du meg om sist også, så... Da får du huske på at neste gang så trenger du ikke å spørre mer om det, for det vet du, sa jeg. Og da sa han ikke mer, så unga sykler oppover en bakke der. Det verste jeg vet er unger som spør og grevende møter om. Folk, unger som ikke kjenner. De spør hva jeg heter, de spør hva jeg skal hen, spør jeg hvor jeg er hen, spør jeg bor hen. Jeg kan ikke fordra sånn spørring og graving til unger. Så det er det verste jeg vet, jeg møter på unger, jeg går at store omveger for å unngå dem. Men nå fikk jeg etter godt en omveg. Så da sier jeg, jeg har aldri vært glad i unger. Jeg har aldri vært glad i. Jeg foretrekk dyr framfor unger, bikkjer, fugler, heller det er unger. Og jeg har aldri hatt noen lyst på unger selv heller. Jeg fikk en unge selv i 2000. Hun døde dessverre. Jeg må bare si dessverre, for det var en vond opplevelse. Men hun skulle aldri vært født. For den ungen var ikke planlagt. Den ungen ble født, eksen min ble gravid ved et uheld, da, kan du si. Og da at ungen døde fra oss 3 uker etter han var født, der tok jeg som et tegn på at jeg ikke skal ha noen unge. Der tok jeg som et tydelig tegn på det. Og i senere tid så har jeg ikke hatt lyst på unge på nytt. Samboeren min ville ha unge i begynnelsen vi var sammen. På den tiden var jeg så hodestupt forelsket i, så da begynte jeg å få lyst på unge også. Men heldigvis så roet det seg. Og det gikk, året gikk, og det ble mindre og mindre prat på det med å lage unge. Og etter hvert så la vi det helt bort. Så vi har ikke tenkt å lage en unge, samboeren og jeg. Så jeg kommer til å bli barnløs resten av livet, det er jeg veldig komfortabel med. For å ha unger, det er alt for mye jobb og ansvar for meg. Jeg har ikke helse og tålmodighet til å oppdra unger. Og når jeg sliter så med andre sine unger, så kan jeg tenke på også for å bli med min egen unge. Nå ville jeg sikkert fått et annet forhold til en unge som var mitt eget kjøtt og blod. Det er jeg ganske sikker på, men likevel hadde det vært i mye ansvar og mye styr. Og når jeg ser at mye rart unger i dag kommer borti og finner på og sånn, så er jeg glad jeg ikke har noen unge i dag når jeg ser hvordan en oppvoksen slekt har det. For det er mye utfordringer og mye skumle ting som ligger i lufta når det er unge i dag. Og mange unger, de gjør ting de kanskje ikke bør gjøre, roter seg bort til ting som ikke er bra da, slik jeg ser det. Så jeg er veldig glad for at jeg ikke er småbarnsforelder i dag. Og jeg er glad jeg ikke er tenåringsforelder også, bare som jeg har sagt. Så meg og unger, det er noe som ikke hører sammen, for å si det sånn. Når jeg kommer med et plass, hvis det er noen unge i nærheten, eller flere unger, så blir jeg veldig sånn anspent. Jeg vet ikke hvordan jeg skal takle det. Jeg klarer ikke å kommunisere med unger på en normal måte, slik andre folk gjør. Der er jeg ofte misunnelig på folk, så jeg ser hvor godt de takler unger. De kommer så godt overens med unga og prater med dem som om de skulle være i bestevennen sin og sånn. Så jeg er litt misunnelig på det at voksne folk takler unger så godt, som noe jeg aldri har gjort. For en ting er at de ikke liker unga, men en annen ting er at de heller ikke klarer å kommunisere med dem selv om vi gjerne vil.
vil aldri så mye, så klarer jeg å kommunisere med unger på en på en naturlig og fornuftig måte, kan du si. Det blir at jeg slengtur med noen sånne småsure replikker og slik. Liksom gjorde meg så unga bort i vegen, jeg som spør om jeg var en Thomas. Så det er et, skal vi kalle det et handicap, det jeg har med å takle unger så dårlig. Det er et handicap jeg har hatt med meg hele livet, som jeg antagelig kommer til å ha med meg resten av livet. Men jeg vet ikke, jeg har arvet ifra, for både mamma og pappa var flink med unger. Jeg tror de likte unger til og med. Og de hadde alltid teke på unger da, av mamma og pappa når de levde, og jeg var liten selv, og så hadde de teke på unger. Så jeg har ikke, jeg kan ikke si jeg har arvet det fra noen, så jeg aner ikke hva det kommer ifra. Men jeg har et anstrengt forhold til unger rett og slett, og jeg har hatt helt til jeg var unger selv. Og det har ført meg inn i voksen alder da. Og da er det kanskje ikke så mye mer å se om det, si om det. Tipper at her får jeg en del sånne tomler ned av dekk. Jeg tipper jeg ikke får noen tomler opp på dette videoen her. Men da vet jeg ikke litt mitt forhold til unger. Jeg føler meg på en helt annen planet enn det unger er. Så unger og jeg befinner oss på to ulike planeter, for å si det sånn. Så skal jeg takle unger, da må de komme opp i tenåra først. Før jeg klarer å kommunisere skikkelig med dem. Da har jeg sagt det jeg skal si om meg og unger. Da avrunder jeg her. Takk til dere som så på. Ha det bra så lenge.